Jeg har vært veldig åpen tidligere om at da jeg kom ut av skapet, så sleit jeg med spiseforstyrrelser. Jeg var 19 år og sleit veldig med å finne ut hvem jeg var, og livredd for å bli misforstått. Selv om det er en god del år siden nå, så kan jeg fortsatt kjenne som en 31-åring at jeg får liksom klump i halsen av å snakke om det, fordi at det var veldig sårt. I 2018 delte jeg historien min første gang offentlig, og kroppspress blant gutter ble en av mine hjertesaker. Det er jeg veldig stolt av, men samtidig var det en lang periode jeg var redd for å tråkke feil hele tiden. Man er liksom en del av en sånn se-og-bli-sett-kultur, der alle skal mene noe om deg hele tiden. Det kan til tider være ganske slitsomt, og det påvirket meg mye mer enn jeg trodde. Så i den perioden der jeg følte på veldig mye uro og angst, så begynte jeg faktisk å trene. Det gjorde så godt for meg, fordi jeg ble kvitt så mye indre uro da. Det jeg liker så godt med Sats er at jeg alltid har følt meg så trygg og komfortabel, fordi de fremmer treningsglede og helse fremfor kropp og utseende. Det er noe som er veldig viktig for meg. Det er så deilig å si høyt at jeg aldri har følt meg tryggere og sterkere enn jeg gjør i dag.